Stortingets møte lovlig satt. Representanten Kenneth Svendsen vil fremsette to representantforslag. Kenneth Svendsen, vær så god. Herre president, på vegne av representantene Ketil Solvik Olsen, Jørgen Rytman, Kristoffer Tybing-Gjedde, Christian Tybing-Gjedde og Kenneth Svendsen om å be regjeringen legge frem en plan om hvordan elbiler og biler som bruker ny teknologi beholder et forutsigbart avgiftsregime over tid. Og et forslag fra Ketil Solvik Olsen, Christian Tybing-Gjedde og Jørgen Rytman og meg selv om et nytt ankerfeste for den økonomiske politikken. Takk, representanten Per Roar Bredvold vil fremsette to representantforslag. Bredvold, vær så god. Herre president, jeg har den glede å fremme følgende representantforslag på vegne av Harald T. Nesvik, Torge Treldal og Per Roar Bredvold om opphør konsesjonskravet for skogeiendommer. Og nummer to, på vegne av Harald T. Nesvik, Torge Treldal, Per Roar Bredvold oppheve boplikten for skogeiendommer. Takk, og representanten Bent Høie vil fremsette et representantforslag. Høie, vær så god. President, på vegne av representanten Erna Solberg, Sonja Irene Sjøli og meg selv vil sette frem forslag om å sikre kvalitet og tilgjengelighet i fastlege- og kommunehelsetjenesten. Takk, og forslaget vil bli behandlet på reglementsmessig måte. Til behandling foreligger de saker som oppført på dagsorden nummer 76. Sak 1 muntlig spørretime, og Stortinget mottok mandag meddelelse fra statsministerens kontor om at statsrådene Trond Giske, Lars Peder Brekk og Rigmor Aasrud vil møte til muntlig spørretime. De annonserte statsrådene til stede, og da har vi klart å starte den muntlige spørretimen og starter med første hovedspørsmål fra representanten Gjermund Hagesæter. Deretter stilles hovedspørsmålet av representanten Svein Flåtten. Hagesæter, vær så god. Herre president, i motsetning til Norge så det mange land som kommet langt når det gjelder å fornye, forbedre og forenkle offentlig sektor. Og vi trenger ikke gå så veldig langt ifra Norge. Danmark har gjort et betydelig arbeid på det området. Der det også innført digital postkasse. Bare det alene har spart danskene for 3 milliarder kroner i portokostnader per år. Ifølge generalsekretær Per Morten Hoff i IKT Norge så vil et konservativt anslag på hvor mye man kan spare på å digitalisere og forenkle offentlig sektor i Norge være 17 milliarder kroner per år. Og 17 milliarder kroner, det en betydelig sum. Det penger som vi altså kunne brukt til bedre tjenester i kommunene, i offentlig sektor. Vi kunne brukt det til infrastruktur, vi kunne brukt det til å redusere sykehuskøene, vi kunne også brukt det til skatte- og avgiftslette, og det en mengde ting som man kunne brukt disse pengene til hvis man da hadde hentet dette inn. Men det har man altså ikke gjort, og tallet for Danmark viser også det at en digital henvendelse koster 3 kroner, en manuell henvendelse koster 110 danske kroner. Og det altså ikke grunn til å tro at det noe at det annerledes i Norge, det forskjellen vil være sannsynligvis det samme i Norge. Men her blir det gjort veldig lite. Vi kommer hengende etter, og vi får altså ikke gjort de grepene som gjør at man kan frigjøre midler som kunne vært brukt på helt andre områder. Og da jo mitt spørsmål til fornyingsministeren. Er det norske folket det noe galt med, eller er det regjeringen som ikke har gjort jobben sin, siden vi ikke greier å få til det som danskene åpenbart får til, nemlig frigjøre midler som kan brukes til beste for det norske folk? Statsråd Rigmor Aasrud. Ja, president, jeg ikke enig i spørsmålsstillerens forutsetning for spørsmålet, for vi har faktisk gjort veldig mye i Norge.
Vi har gjennomført en undersøkelse, en kartlegging av de 100 mest brukte tjenestene som statlig sektor gjør, og blant de 15 med størst omfang, så 13 nå fulldigitalisert. Så jeg enig med representanten Hagesæter at det fortsatt mye å gjøre, og derfor så la regjeringen fram for 14 dager siden et digitaliseringsprogram som har store ambisjoner om hvordan vi skal digitalisere flere offentlige tjenester. I internasjonal sammenheng så ligger Norge helt i forkant. Vi har god bredbåndsdekning til befolkningen. Vi har en digital kompetent befolkning der svært mange bruker digitale løsninger. Og vi ser at også den eldste delen av befolkningen, som noen er veldig bekymret for, har tatt i bruk digitale løsninger. 8 av 10 nordmenn bruker digitale løsninger. Og vi ser jo for eksempel når det gjelder Statens pensjonskasse, så kommer 2/3 av søknadene nå inn elektronisk og kan behandles elektronisk. For som representanten Hagesæter sier, så er det mye å hente på porto dersom man oppretter en digital postkasse. Men det aller viktigste man kan gjøre når man skal digitalisere, det er å endre arbeidsprosesser, sånn at man kan automatisere saksbehandlingen der de store besparelsene ligger. Og det har vi fått det på skatteetaten når det gjelder selvangivelse. Vi har fått det på lånekassa, vi har fått det i Statens pensjonskasse. Så gjør vi nå store grep for også å få opp en grunnmur som gjør det enda mer hensiktsmessig å bruke digitale løsninger for det offentlige. Og regjeringen har jo varslet i det digitaliseringsprogrammet at vi kommer til å endre lovverket sånn at digital kommunikasjon heretter vil bli hovedregel mellom innbyggere og det offentlige. Det samme vil gjelde for næringslivet. Hagesæter til oppfølging. Ærede president, jeg registrerer det at regjeringen foretar undersøkelser. Det registrerer det at man har et digitaliseringsprogram, og at man har tanker om dette her. Men jeg mener det at nå er det på tide med handling. Nå er det på tide å hente ut disse innsparingene, denne forenklingen som ligger i dette her, slik som Danmark har gjort. Og jeg føler det at det er for mye ord, og utredninger og program omkring dette, og for lite handling. I Danmark de brukte altså i fjor 3,5 milliarder kroner i offentlig IT-prosjekt. I Norge så er det umulig å finne ut hvor mye vi har brukt. I Danmark så har man også en slags ROI, Return of Investment-kalkyle, altså en kost-nytte-vurdering, der man ser hvor en investering, hvor mye nytte den gir tilbake igjen. Noe tilsvarende det har man altså ikke i Norge. Så jeg er på jakt etter hvor tid vi kan forhandling. Jeg er ikke interessert i å høre om de programmene og undersøkelsene og hva regjeringen planlegger. Det er hvor tid vi får effekt av dette her. Jeg er interessert i. Statsråd Rigmor Aasrud. Ja, president, effektene kommer daglig, og mye av effektene tas ut blant annet av næringslivet gjennom den ambisiøse pakka næringsministeren har lagt fram for næringslivet, der vi skal spare næringslivet for 5 milliarder kroner. Vi ser det i etat for etat. Men president, jeg har behov for å si at her er det behov for mer enn bare å bruke store ord. Her må man gjøre en ganske grunnleggende jobb. Her er det viktig å planlegge godt, lage nye systemer. Det må være lovverk som gjør at vi kan ta i bruk de digitale løsningene. Og så er det utrolig viktig at vi klarer å finne løsninger som gjør at de enkelte etatene henger sammen. Og det bruker vi nå mye kapasitet på for å få til programmer, løsninger som vi kan bruke på tvers mellom de enkelte etatene. Digital postkasse kommer. Vi har ute nå, før vi la fram programmet, et nytt anbud for å få opp elektronisk identifikasjon og EID. Og vi har altså varslet at vi kommer med et lovforslag der vi snur lovverket. Og det er bedt om 4 tilleggsspørsmål. Det blir gitt anledning til det. Første tilleggsspørsmål er fra representanten Åge Starheim. Deretter representanten Lars Myrheim Starheim, vær så god. President, når en registrerer at kommunene ikke ser seg i stand til å syte for flere sykehjemsplasser på grunn av manglende midler, så må en spørre seg hvorfor statsråden ikke har syte for allerede å innføre samme IKT-systemet som man har gjort i Danmark, og dermed kunne spart titals milliarder kroner. I stedet så ser vi et økende byråkrati og stadig økende kostnader til et økende byråkrati. Jeg hører statsråden si det at det er viktig at man må gå grundig til vers her. Og jeg spør meg da, hvorfor
skal man finne opp krutet på nytt. Det er jo bare å ta seg en tur til Danmark, kopiere deres løsninger, i alle fall de som er beste, og så har man et system som Danmark har innført, og som Danmark har spart kolossalt med penger på, som igjen kunne tilflyte offentlig sektor og syte for at man får bygd flere sykehjelpsplasser. Statsråd Aasrud. Ja, president, jeg kan forsikre representanten Starheim at vi har vært i Danmark flere ganger, og vi er heldige som har nordiske naboer som vi kan lære av, og Danmark er også i Norge for å lære av det vi gjør i Norge. Danmark har på noen områder noen løsninger som er mer avanserte enn det vi har i Norge, men vi er altså veldig, veldig nær Danmark i utvikling. Danmark har laget gode programmer nå som de forventer at de skal ha store effektiviseringsgevinster, men de har heller ikke begynt å ta ut vesentlig mer innsparinger enn det vi gjør i Norge. Og det er ikke sånn at vi kan komme med ett program fra Danmark og bruke i Norge. Det er kommuner og statlige virksomheter som har IKT-systemer i dag som må tilpasses i Norge. Det har lenge vært sånn at vi har laget IKT-systemer som har passet til den enkelte sektoren. Det vi gjør nå er å ta et grep for å få mer styring, sånn at vi kan utvikle IKT-systemene våre sånn at de henger sammen bedre. Det gjelder internt i staten, og jeg er også svært positiv til å få med kommunene på det arbeidet. Da er neste tilleggsspørsmål fra representanten Lars Myraune, deretter representanten Geir Jørgen Bekkevold. Myraune, vær så god. President, statsråden sa i sitt svar på hovedspørsmålet her at det holder ikke med store ord, og det er vi nok ganske så enige i. Difi, som er en avdeling under statsråden, hadde en undersøkelse i fjor der de konkluderte med at det er fire poeng eller fire ting som gjør at det er vanskelig å gjennomføre en helhetlig IKT-satsing. Og det er politiske trøkk mangler, lovendringer mangler, penger over grensen, altså penger til prosjektet, og organisatorisk og teknologisk samordning. Statsråden sa nå nettopp at det er politisk trøkk, og det er vi enige i at det nye digitaliseringsprogrammet, det er positivt. Lovendringer nevnte statsråden. Men så var det dette med penger da, og samordningen. Og vi har vel sett på det at samordning er den aller vanskeligste biten. Hvilke planer har statsråden og deadlines for når dette arbeidet skal være gjennomført, og blir det koordinert sammen med behovet for innsats på IKT-sektoren i privat sektor? Statsråd Aasrud. Ja, president. Når det gjelder styringsgrep, så er det, som jeg sa i mitt svar til den førre spørsmålstilleren, behov for å ta noen flere styringsgrep. Derfor så varsler vi i digitaliseringsprogrammet at vi trenger mer styring. Det vil bli opprettet styring på tvers mellom departementene. Dessuten så er det sånn at de 7 største underliggende etatene, som Brønnøysund, Skattedirektoratet, Helsedirektoratet, NAV, og andre har et samarbeid der man har hatt en god del utveksling for å jobbe med standarder. Det samarbeidet kommer til å bli formalisert og gitt større muligheter til å kunne samordne felles infrastruktur knyttet til de store virksomhetene som har de største datamengdene. Det er noe av det viktigste vi gjør. Så kommer det til å komme bevilgninger i statsbudsjettet fremover. Men det er som jeg sa, det å utvikle et nytt system til NAV for eksempel er et omfattende arbeid som det ikke bare er å bestemme at man skal gjøre. Det må utvikles, og det er vi i gang med. Da er neste tilleggsspørsmål fra representanten Geir Jørgen Bekkevold. Deretter representanten Trine Skjær-Grande. President, det kan hende at dette spørsmålet her skal rettes til næringsministeren, men dere får bli enige om hvem som har lyst til å svare. Teknologiutviklingen, president, gir enorme muligheter, men også betydelige utfordringer. Og stadig mer blir digitalisert, og store deler av livene våre foregår og finnes på portaler og i databaser verden over. Og da er det svært viktig at sikkerhet er i høysetene, og staten skal utarbeide systemer som for eksempel skal ta vare på våre mest personlige personopplysninger. Og for cirka en måned siden så kunne hele Norge få innblikk i Altinn Kenneth sine mest private personopplysninger på grunn av en svikt i datasystemet i Altinn. Etter Altinn-problemene for litt over et år siden, så sa statssekretæren i Nærings- og Handelsdepartementet til NA24, vi kan ikke slå oss til ro med at Altinn ikke tåler stor pågang, og vi vil gå svært nøye gjennom hva som ikke har fungert i dag, slik at denne situasjonen ikke skal oppstå igjen. Og sett i lys av problemene med Altinn, og at det har forverret seg betraktelig i år, sammenlignet med fjor, mener statsråden at regjeringen har gjort en god nok jobb med denne gjennomgangen?
Det er nok sånn at representanten må bestemme hvem statsråd som representanten stiller spørsmål til. Jeg tror ikke vi skal innføre en praksis der de statsråder som har lyst til det, svarer på det. Så jeg tror nok representanten må bestemme seg for hvem han vil rette spørsmålet til. Det var til Giske. Statsråd Giske, vær så god. President, det var i hvert fall bra at det var til en av statsrådene som var til stede, fordi at dette jo da egentlig et spørsmål som dreide seg om skatteoppgjøret, og som da egentlig ligger under finansministeren. Men mitt departement har ansvar for Brønnøysundregisteren, som da drifter Altinn. Og det helt riktig som spørsmålstilleren sier, nemlig at det var store problemer i fjor. Da var det kapasitetsproblemer. Det var slik at systemene til Altinn ikke tålte alle de nordmenn som samtidig ønsket å få innblikk i ligningen sin. Det ble det gjort en rekke tiltak for å bedre til i år. Og etter det vi har fått brakt i erfaring, så har det stort sett gått bra på kapasitetssiden. Derimot så ble det da en annen teknologisk feil, som gjorde at når noen logget seg inn, så lå bildet igjen av denne Altinn-Kenneth-a. Og private opplysninger ble gjort tilgjengelige for andre. Det helt uakseptabelt, og det har vi vært i nær dialog med Brønnøysund om, og de stengte jo også ned hele systemet for å være sikre på at ikke personopplysninger kom på AVE, men det selvsagt slik som ikke skal skje, og som vi må sørge for ikke skjer igjen. Og da siste tilleggsspørsmål fra representanten Trine Skei-Grande. Grande, vær så god. Ja, president, jeg har også et spørsmål til en av statsrådene som her, og ikke dem som holder pressekonferanse, samtidig som spørretimen og tømmer presselosjen, og det til Åserud. Det å ha gode, effektive, en effektiv stat overfor effektive kommuner, er viktig for velferden vår. Denne regjeringen har økt antall byråkratiske krav overfor kommunene, økt rapportering, økt alt det de skal melde tilbake igjen. 1% innsparing i byråkrati og byråkratikrav til kommunene fører til 1 milliard mer i velferd. 1% mindre byråkrati i kommunene er 1 milliard mer i velferd som kan gis til borgerne. Så mitt spørsmål til statsråden er at det er fint med svulstige planer som man ikke helt vet hvordan man skal få kommunene med på. Men hvilke tiltak mener statsråden at man skal gjøre i effektivisering av regjeringens holdning til kommunene, regjeringens krav til kommunene, regjeringens alle nye rapporteringskrav til kommunene, og hvor mye lovstyrte oppgaver man skal legge til hver enkelt kommune, som gjør at det blir mindre velferd til hver enkelt borger? Statsråd Åsrud. Ja, president, forholdet mellom stat og kommune er det jo egen stortingsmelding på, som ligger her til behandling. Men en av de tingene vi varsler i den stortingsmeldingen er blant annet at vi skal se på direktoratenes rolle. Det tror jeg er viktig. Og så er jeg enig at vi skal tenke oss godt om hver gang vi ber om nye rapporteringskrav fra kommunesektoren. Og der tror jeg vi har et felles ansvar, vi som er i denne salen her sånn til vanlig, og vi som bare er her innimellom. For det er jo ofte sånn at det stilles spørsmål om faktagrunnlag fra kommunesektoren, og jeg har også opplevd at det er en viss overraskelse når vi ikke klarer å svare på det faktagrunnlaget. Så vi må kanskje gå i oss selv alle sammen, og så ha noe mindre forventninger til at vi kan få opplysninger om alt vi ønsker fra kommunesektoren, og det vil regjeringen selvsagt jobbe videre med, men digitaliseringen kan være en måte å bidra til at vi kan drive også på det området mer effektivt, for du får mer gjennomsiktighet og du kan ha lettere innsyn i saksbehandling. Dermed går vi til neste hovedspørsmål fra representanten Svein Flåtten. Deretter stiller hovedspørsmålet representanten Hans Olav Syversen. Flåtten, vær så god. President, la meg først si at jeg registrerer at for annen gang på 3 uker så demonstrerer regjeringen sin arroganse overfor Stortinget ved å arrangere en pressekonferanse om en stor sak samtidig som vi avvikler spontanspørretimen. Jeg ber om at presidenten tar dette opp med regjeringen. Så til spørsmålet som er til den tilstedeværende næringsminister. Avisen Varden skriver på lederplass i dag etter Almanna-møte på Herøya i går kveld, som endelig konfirmerer at 1000 direkte arbeidsplasser blir borte, at det er en påminnelse om hvor brutal den internasjonale konkurransen er. Og det er den. Norske bedrifter må hver dag ut og kjempe mot internasjonale bedrifter. Og da trenger president de norske bedriftene konkurransedyktige rammevilkår for seg,
og ikke en ryggsekk med særnorske tyngende rammevilkår i form av skatter, reguleringer og avgifter, i tillegg til et høyt kostnadsnivå. Dessuten trenger vi at det blir investert i kunnskap og infrastruktur for en fremtidig bedre konkurransekraft. Det bør være en vekker for oss, president, at investeringsnivået i Norge utenom olje og gass, etter en OECD-rapport som nettopp har kommet, nå er på linje med Hellas. Og vi begynner å se resultatene av denne svekkede konkurransekraften utenom oljen. Ingen er nærmere til det enn næringsministeren, som må reise rundt til de stedene som rammes, uten særlig materiell trøst i bagasjen. Og spørsmålet mitt, president, er da, er næringsministeren bekymret for vår konkurransekraft i dag internasjonalt, og hva vil han gjøre for at den blir bedre i morgen? Statsråd Trond Giske. President, først så må jeg si at jeg deler sorgen over at RSE ikke så muligheten til å drive videre, ikke bare på Herøya, men også i Glomfjord og i Narvik. Det er veldig synd at en bedrift som bare for få år siden var så livskraftig, hadde så stor verdi, så mange ansatte, nå ikke ser det lønnsomt å fortsette sin drift. Det har lite med norske rammevilkår å gjøre. Det har med at prisnivået på solceller i verden fullstendig har kollapsa. Det har med å gjøre at enkelte land har kuttet kraftig i sine støttesystemer for installering av solpaneler, og det har blant annet med at Kina kom ut på markedet med svært billige produkter. Det er ikke noe trøst for dem som mister jobben, og vi må gjøre alt vi kan for å etablere nye arbeidsplasser og sørge for at de som jobber i RSE får muligheten til å ta del i den sysselsettingsveksten som skjer. Men det er jo også sånn, president, at det fra tid til annen skjer endringer i internasjonale markeder som også rammer norske bedrifter. Verden har vært gjennom en av de tøffeste krisene siden krigen. Norge har kommet ut av den krisen, eller i hvert fall gjennom første fase av den, med den laveste arbeidsløsheten i Europa. I tillegg så har vi gjennom de siste 6-7 årene fått rundt 250 000 flere arbeidsplasser i Norge. 2/3 av det er i privat sektor. Så som næringsminister så reiser jeg langt oftere til bedrifter som utvider antall ansatte, investerer, skaper flere arbeidsplasser, enn bedrifter som legger ned, ennå de som legges ned ofte prioriteres i reisevirksomheten nettopp for å være til stede for dem som mister jobb. Så det generelle bildet er litt annerledes enn det representanten beskriver. Det er en beskrivelse av et land som går svært godt og som har lav arbeidsløshet og høy sysselsettingsvekst. Flotten til oppfølging. President, jeg vil bare minne næringsministeren på at utgangspunktet for spørsmålet ikke var spesielt situasjonen i solcellindustrien, men Vardens påminnelse om hvor brutal den internasjonale konkurransen er. Og jeg drev ikke noen svartmaling av den norske situasjonen. Det som er mitt spørsmål er hva man vil gjøre senere. Og når det gjelder beskrivelsen av dette å skape nye arbeidsplasser, så vil jeg også minne næringsministeren om at det er sysselsettingsgraden som er avgjørende, og den har ikke vært spesielt økende i de senere år. Næringsministeren arresterte selv under valgkampen i 2005, daværende næringsminister Børge Brende, som han kalte for en bløffmaker, når han brukte tallene og ikke sysselsettingsgraden. Så jeg gjentar spørsmålet mitt av to grunner. For det første fordi at det er viktig, for det andre fordi at det ikke ble besvart. Nemlig, er næringsministeren bekymret for konkurransekraften i dag, og hva vil han gjøre for at den blir bedre i morgen? Statsråd Giske. President, jeg tror enhver næringsminister til enhver tid er bekymret for norsk konkurranseevne. Det er jobben til næringsminister. Men hvis man ser på de ulike næringsgrenene, så er det jo veldig ulikt bilde. Olje- og gassindustrien går bedre enn noen gang. Ikke bare takket være høye investeringer i Norge, men også takket være at våre bedrifter er så fremragende at de vinner markedsandeler rundt omkring i hele verden. Så det er en del av den øvrige industrien som går godt, og så er det en tredjedel som sliter, blant annet på grunn av den internasjonale finanskrisen og lavere etterspørsel. Det skal vi jobbe med kontinuerlig, blant annet ved å presentere en ny stortingsmelding om Innovasjon Norge og SIVA, noen av de viktigste verktøyene i verktøykassa vår.
ved å presentere en ny eksportfinansieringsordning som sikrer gode finansieringer til dem som vinner kontrakter ute i verden, og mange andre tiltak. Men det generelle bildet i Norge er vi klarer oss bedre enn noe annet europeisk land. Vi har mange ganger så stor sysselsettingsvekst nå som vi hadde under Bondevik-regjeringen, og veldig mange bedrifter klarer seg svært godt, også i en internasjonal tøff konkurranse. Det blir gitt anledning til 4 tilleggsspørsmål. Første tilleggsspørsmål fra representanten Jan Tore Sanner. Deretter fra representanten Per Roar Bredvold. Sanner, vær så god. President, jeg registrerer at næringsministeren igjen skryter av sysselsettingsveksten. Det har vi hørt før. Samtidig så dokumenterte representanten Svein Flåten at sysselsettingsprosenten, altså andelen som sysselsatt, er nøyaktig den samme i dag som det den var da Stoltenberg II-regjeringen kom på i 2005. I valgkampen i 2005 så fikk vi høre fra opposisjonspolitiker Trond Giske at næringsminister Børge Brende bløffet når han skrøt av hvor mange arbeidsplasser som var skapt og ikke snakket om sysselsettingsprosenten. President, erkjenner næringsministeren at andelen som sysselsatt, altså sysselsettingsprosenten, nøyaktig den samme i dag som det den var da Bondevik II, sentrum-høyre-regjeringen, gikk av i oktober 2005? Ja, presidenten vil bare få kommentere at begrepet å bløffe om andre politikere vanligvis påtalet som uparlamentarisk. Nå brukte representantene som sitat. Og la presidenten si det på den måten at presidenten håper at i den grad daværende representant Giske sa det fra Stortingets talestol, så håper presidenten at daværende president påtalte det. Statsråd Giske. Det var en korreks med tilbakevirkende kraft, president. Jeg vet ikke om det åpning for det. Men det altså slik at under Bondevik-regjeringen fikk vi ca. 23 000 flere arbeidsplasser i Norge på 4 år. Nå har vi altså fått over 250 000 flere arbeidsplasser på 6 år, og det gjennom den tøffeste krisen i Europa. Og det jo ikke sånn at når Spania og Frankrike og Italia og andre har skyhøy arbeidsløshet, så skyldes det mangel på folk. Det jo masse folk i disse landene, men likevel har man da stor arbeidsløshet. Så det at det kommer en stor befolkningsvekst i Norge, jo ikke noen garanti for at det kommer mange flere arbeidsplasser. Det kunne jo like så godt bli større arbeidsløshet av at man importerer mye arbeidskraft, eller at ungdomskullene bidrar til flere arbeidstakere. Så det at det skapt over 250 000 flere arbeidsplasser, 2/3 privat sektor, må i hvert fall borge for at næringspolitikken ikke fullstendig mislykka i Norge, når altså Europa har vært 24 millioner arbeidsløse, og det mitt hovedpoeng, president. Da neste tilleggsspørsmål fra representanten Per Roar Bredvold, deretter representanten Rigmor Andersen Eide. Bredvold, vær så god. Ærede president, det ingen tvil om at store deler av næringslivet utenfor oljerelatert virksomhet sliter. Siden 2008 har den offentlige sysselsettingen hatt en jevn vekst i antall ansatte, mens privat sektor ligger noe under tallene fra 2008. Et godt eksempel på denne utviklingen kan være bedriften Jordan i mitt hjemfylke. For noen år siden jobbet det tilnærmet 300 personer her. Det var stadig besøk av politikere, blant annet vår nåværende statsminister, med flere var der og solte seg i glansen. Nå er det ca. 40 personer igjen, og besøk av nevnte eller andre politikere er det ikke mange av hvis det i hele tatt noen. Det har tidligere blitt nevnt det i verktøykasse som skulle hjelpe næringslivet. Det kan synes som om den ikke har blitt tatt i bruk, eller ikke at verktøy passer. Vil statsråden snarest med sine muligheter i en flertalsregjering bidra til at rammevilkårene innenfor konkurranseutsatt næringsliv styrkes, slik at vi slipper den utflaggingen mange bedrifter gjør, og heller får muligheter til å styrke sin virksomhet gjennom blant annet enklere regelverk og lavere skatter og avgifter, slik Fremskrittspartiet ønsker? Statsråd Giske. President, det spørsmålet kan jeg svare et ubetinget ja. Vi skal komme med stadig flere verktøy og bruke dem stadig bedre for å legge til rette for norsk næringsutvikling. For selv om det går bra, veldig godt i Norge sammenlignet med alle andre land, og vi har så å si full sysselsetting, så skal vi være klar over at det en tøff internasjonal konkurranse, og at særlig de framvoksende økonomiene ikke bare har mye arbeidskraft, men de har også etter hvert høyere utdanningsnivå og konkurrerer på stadig flere områder. Forenkling jo nettopp en av de tingene vi gjør. Som første regjering har vi satt et helt konkret mål, at vi skal forenkle verden for
bedriftene med 10 milliarder kroner i året innen 2016. Vi allerede i gang med å fjerne revisjonsplikten for små selskaper. Det det største forenklingstiltaket noensinne. Vi har redusert aksjekapitalkravet fra 100 000 til 30 000 for selskapene. Det bidrar nå til en rekordvekst i ASA. Vi driver med digitalisering av ulike rapporter og tjenester, blant annet gjennom Altinn, og vi skal gjøre mye mer, president, for å forenkle verden for småbruk. Da neste tilleggsspørsmål fra representanten Rigmor Andersen Eide, og deretter representant Borghild Tenden. Andersen Eide, vær så god. Ja, president. Stadig flere bedrifter går konkurs eller flytter til utlandet på grunn av at Norge taper konkurransekraft. Gårdagens nedleggelse av Rekk på Herøya føyer seg til lista av en rekke nedleggelser og permittering av industrien de siste årene. Vi vet at denne nedleggelsen på Herøya både går ut over de 500-600 som tilknyttet bedrifter, og at det får store ringvirkninger i hele Grenland. Og spørsmålet mitt til statsråden hvordan følger statsråden opp de lokalsamfunn som rammes av at hjørnesteinsbedriften legges ned? Statsråd Giske. President, det hele tiden litt her fra opposisjonen to spørsmål i ett. For den ene siden så det helt riktig at der en hjørnesteinsbedrift legges ned, så det svært alvorlig for dem som rammes, og det viktig at NAV og Innovasjon Norge, fylkeskommunen, alle som kan bidra, hjelper dem som mister jobben til å komme seg inn i nytt arbeid. Noen finner arbeid veldig raskt, noen tar det lengre tid for, og det er alltid tøffest for de eldste arbeidstakerne, så det en viktig jobb de offentlige systemene kan bidra til der. Men så bakes da inn i disse spørsmålene et generelt bilde om at det går dårlig med norsk industri, og vi må slutte å snakke norsk industri ned, fordi at det går veldig godt i norsk industri. Vi har like mange arbeidsplasser i industri og bergverk i dag som vi hadde i, like før finanskrisen, slik at vi har altså kommet oss gjennom finanskrisen, ikke bare med en solid vekst i sysselsettingen totalt, men også en stabil sysselsetting i industrien, som de som er rammet hardest av finanskrisen. Og snakker vi industrien ned, så sender vi også et signal til unge mennesker som velger utdanning om at det ikke er noe vits, og det et veldig feil signal. Og da siste tilleggsspørsmål fra representanten Borghild Tenden. Vær så god. Takk for det, president. Jeg hører hva statsråden svarer, representant Flotten, om det generelle bildet. Men Venstre bekymret for utviklingen, at den går i feil retning. Og tallenes tale klare. Andelen av befolkningen som involvert i gründerskap og oppstart av nye bedrifter har sunket fra 9,7 til 6,9%. Tidligere var Norge i tet i internasjonalt sammenheng. Nå har vi faktisk forbigått av land som Tjekkia og Hellas. I den siste utgaven av Innovation Union Scoreboard, som ble offentliggjort 7. februar i år, ligger Norge på en 17. plass over land i Europa når evnen til innovasjon og nyskapning sammenlignes. Mens vi i 2008 hadde nesten 5 000 av både gasellebedrifter og vekstbedrifter i Norge, tallet i 2011 mer enn halvert. Så mitt spørsmål til statsråden er næringsministeren like bekymret som Venstre i at utviklingen går i feil retning? Og i så fall, hvilke nye grep vil næringsministeren ta? Statsråd Giske. President, jeg er fornøyd med tilstanden i Norge, men ikke tilfreds over alle utviklingstrekk. Men det mange statistikker. Verdensbanken la nylig fram en statistikk som viser at Norge har klatret fra en 7. plass til en 6. plass over verdens land, hvor det best å drive næringsvirksomhet. Men det viktig for oss å legge til rette for nyskaping, fordi at vi vet at noen bedrifter legges ned, arbeidsplasser forsvinner, og vi må skape nye. Derfor har vi jo gjennomført de to største tiltakene for forenkling for folk som starter bedrifter noensinne. Aksjekapitalkravet nedsatt fra 100 000 til 30 000, det gjør det mye lettere å starte et AS, og ikke minst fjerning av revisjonsplikten, som bidrar til et sted mellom 2 og 3 milliarder i besparelse. Og bare tenk på det, hvis en bedrift sparer 40 000, så går det rett på bunnlinja. Det er ganske mye omsetning som skal til for at man skal skaffe en sånn ekstra bonus på bunnlinja, så dette betyr mye for småselskapet, gjør det lettere for gründere og entreprenører å komme i gang med sine prosjekter og nye ideer. Og da går vi til neste hovedspørsmål fra representanten Hans Olav Syversen. Deretter stilles hovedspørsmålet av representanten Solveig Horne. Syversen, vær så god. Ja, president, mitt spørsmål går til kirkeministeren.
Kirkeministeren har jo vært på kirkemøte, og jeg tror vel hun der merket at det var et stort engasjement for trosopplæringsreformen. Og ikke minst den manglende oppfølging i dette året, dette budsjettåret, for det som skulle vært en opptrappingsplan. Og trosopplæringsreformen er jo en plan som ble vedtatt av et tilnærmet enstemmig storting, minus ett parti, i 2003. Og da sa man at denne trosopplæringen skulle sørge for at man i den norske kirke og i andre tros- og livssynssamfunn skulle stimulere til bygging av egen identitet og forståelse av egen kultur og tradisjon i et samfunn der innslag av ulike tros- og livssynssamfunn blir stadig rikere. Ved å fostre barn og ungdom som er trygge i sin religiøse identitet, er det grobunn for respekt og toleranse i møte med dem som har en annen tro eller et annet livssyn, heter det i stortingsvedtaket. Og president, mange har jo hatt tiltro til at regjeringen skulle følge opp slik det har vært fulgt opp tidligere, med en gradvis opptrapping, slik at flere menigheter kunne ta del i denne trosopplæringen. For de som har fulgt dette litt, så ser man hvilken suksess også trosopplæringen har vært, både i den norske kirke og i andre tros- og livssynssamfunn. Så mitt spørsmål, hva er grunnen til at dette har blitt nedprioritert av regjeringen i 2012, og hva kan vi forvente slik at man tar igjen det som er tapt, og det som med rette kunne forventes av trossamfunnene? Statsråd Rigmor Aasrud. Ja, president, jeg er helt enig med spørsmålstilleren at trosopplæringsreformen har vært en suksess. Vi har også evaluert de tiltakene som er i gang og viser stor aktivitet, og mange barn og unge får et godt tilbud gjennom trosopplæringsreformen. Da Stortinget vedtok å innføre trosopplæringsreformen i 2003-2004, så ble det sagt at man skulle gjennomføre en reform i løpet av en 5-10-årsperiode, avpasset den økonomiske situasjonen. Vi har i dag bevilget 204 millioner kroner til trosopplæringsreformen, og det står igjen noe, for måltal på 250 millioner er oppfylt. Og regjeringen har som intensjon om at vi skal følge opp trosopplæringsreformen, og men som jeg har sagt, både i pressemeldingen i fjor og til pressen og til kirkerådet, så er det mulig at vi kommer til å måtte bruke ett år lengre før vi er i mål med reformens sånn som intensjonen lå der. Og det var fordi vi hadde et trangt budsjett, og vi prioriterte andre ting innenfor helse og omsorg, innenfor kirke, som vi mente da var viktigere enn det vi da klarte å gjøre på trosopplæringsreformen. Men vår holdning til trosopplæringsreformen står fast. Den vil bli gjennomført, muligens ett år lenger enn det som var intensjonen da man la fram planen. Syversen, til oppfølging. Ja, president, jeg skal komme til oppfølgingen. Jeg hadde bare lyst til innledningsvis å bemerke at regjeringen har gjort sitt til at det ikke er noen omtrent er til stede og følger dette. I tillegg, president, så er det en angjeldende statsråd som skulle vært her og svart på et ordinært spørsmål i ordinær spørretime, et allerede utsatt spørsmål, meddelte Stortinget i går at han ikke fant å kunne være til stede i Stortinget i dag. Nå skjønner vi grunnen. Men dette kommer tilbake til, president, fra vårt parti. Men så over til tilleggsspørsmålet. Ja, hun sier nå at det er en intensjon. Jeg har gått til departementets egne hjemmesider. Der står det at målet er å få dette gjennomført i løpet av 10 år, og at det skal skje en opptrapping i bevilgning til reformen med 250 millioner kroner. Og det skulle da i henhold til stortingsvedtak være 2003 kroner, så beløpet i dag er jo helt annerledes. Vil vi få noe i revidert, er mitt spørsmål, eller skal vi få hele potten da til neste år? Statsråd Aasrud. Ja, president, de bevilgningsforslagene som kommer i revidert og i framtidige budsjetter vil regjeringen presentere når vi presenterer revidert og budsjettene. Men regjeringen står fast ved at vi har til intensjon å oppfylle trosopplæringsreformen. Og som jeg har sagt, det kan gå et år lengre, fordi vi hadde et budsjett der vi valgte å prioritere annerledes. Men jeg står ved den lovnaden som er gitt om at vi skal gjennomføre trosopplæringsreformen i de kommunene som også står igjen.
Og det blir gitt anledning til to tilleggsspørsmål. Første tilleggsspørsmål fra representanten Geir Jørgen Bekkevold. Deretter representanten Svein Harberg. Bekkevold, vær så god. God president. Det har, altså mange menigheter har jo fått trosopplæringsmidler og satt i gang mange spennende og gode prosjekter. Og jeg tror også mange menigheter har opplevd at trosopplæringsmidlene har vært med på å vitalisere menighetslivet. Men samtidig så har det oppstått et klasseskille mellom de menighetene som har fått tilgang til trosopplæringsmidler og menigheter som ikke har fått det og som står på vent. Og vi ser også at trosopplæringsmidlene er ganske ulikt fordelt mellom bispedømmene. Så jeg lurer på hva statsråden vil gjøre for å utjevne dette klasseskillet som har oppstått mellom de som har fått og de som sannsynligvis må vente ganske lang tid. Statsråd Aasrud. Ja, president, måten man skulle innfase trosopplæringsreformen på, det ble vedtatt i regjering da jeg tror representanten Bekkevold hadde større innflytelse enn det har. Og man valgte da også å ta menighet for menighet, i stedet for å la alle få et likt beløp, og eller øke beløpet år for år. Det systemet har vi ført opp i vår tid, og det er altså bispedømmerådet som følger opp og gir anbefalinger til oss om hvilke menigheter som står for tur, og det har vi vært tru mot. Vi har ført opp de rådene vi har fått, og det kommer vi også til å gjøre i tida fremover. Men det klasseskillet som har oppstått, det måtte jo oppstå når man bestemte seg for å fase inn trosopplæringsreformen på den måten man gjorde det. Da får vi tilleggsspørsmål fra representanten Svein Harberg. Harberg, vær så god. Takk, president. Kirken fikk et oppdrag fra Stortinget, og de fikk forespeilet rammer. Og en vesentlig del av dette var en opptrapping fram mot en sum. Og kirken har tatt ballen. Det er veldig bra. De har lagt planer. De har trappet opp virksomheten. De har utvidet virksomheten. Og ikke minst så har de skapt engasjement for det som skal komme og ansatt folk. Når så opptrappingen tørker inn, så gir det store følger for kirken i forhold til at de igangsatte planer må reverseres eller settes på vent, og ansatte ikke lenger har grunnlag for, eller det er ikke lenger grunnlag for finansiering av ansatte. Dette skaper en uforutsigbarhet og en særdeles vanskelig situasjon for kirken også som arbeidsgiver. Erkjenner statsråden det ansvaret hun har for at kirken kommer i denne vanskelige situasjonen, og hvordan avhjelper hun kirken i den utfordringen? Statsråd Aasrud. Ja, president, den problemstillingen skjønner jeg ikke, for det er jo sånn at man bevilger penger til menighet for menighet, og hvis menighetene da velger å gjøre ansettelser før man har fått bevilgning for Stortinget, så er ikke det et ansvar jeg kan ta på meg. Det er kjent at man innfaser trosopplæringsreformen på den måten man gjør, og da er det altså sånn at man må vente med å gjøre de ansettelsen man skal gjøre til at man har kommet med i finansieringsordningen. Hvis ikke, så tar man en risiko selv, som ikke jeg mener er riktig at regjering og stortingsflertall tar ansvar for. Da går vi til neste hovedspørsmål fra representanten Solveig Horne, og deretter stilles dagens siste hovedspørsmål av representanten Trond Helle. Horne, vær så god. President, mitt spørsmål går til næringsministeren. Siden 2003 så har det eksistert et krav om kvotering i ASA-selskap. Dette har jo da resultert i et stort antall selskap har skiftet eier fram til AS. I Dagens Næringsliv på mandag så kunne vi lese at den nye likestillingsministeren hun ønsker å utvide kvoteringskravet til å gjelde andre selskap. Det er ikke mindre enn statlig overstyring av bedrifter og næringslivet. Men det er jo ikke noe nytt president fra denne regjeringen. Vi ser den samme iveren etter å styre folks hverdag i en rekke sammenhenger. Enten det er fedrekvote, mødrekvote, kvotering av kvinner inn i politikken, forslag om kvotering av kvinner inn i teater og film, noe som statsråden kjenner godt til. President, det er ingen overraskelse at Fremskrittspartiet er imot statlig overstyring på de fleste områder. Og noe av det verste er når overstyringen baserer seg på kjønn, slik som det gjør i dette tilfellet. Som kvinne så blir jeg provosert over at den sittende regjeringen ser på kvinner som svake individer som trenger statens hjelp for å komme seg opp og frem. Dette i seg selv er, president, diskriminerende. La meg ta et eksempel som sikkert statsråden eller næringsministeren kjenner godt til.
Trondheim Arbeiderparti har sannsynligvis valgt sine beste folk som styremedlemmer. Det er i hvert fall det tilfellet åpenbart flere dyktige kvinner enn menn i Trondheim Arbeiderpartiet. Næringsministerens egen lokallag har altså kun 33% menn i sitt styre. En kan da spørre seg om hvilken kvalifiserte og dyktige kvinner som skal vike plassen til fordel for en mindre kvalifisert mann, sånn at den balansen utjevnes. President, næringsministeren burde heller bruke tid og si på å tenke på virkelig tiltak for å fremme næringsutvikling, deriblant bekjempelse av skjemavelde og kvele små og store, mellomstore bedrifter. Spørsmålet mitt blir til statsråden. Vil da altså, sa næringsministeren, avvise likestillingsministeren Inga Marte Torkelsen sitt nye utspill om å pålegge nye bedrifter eller AS kjønnskvotering? Statsråd Trond Giske. President, du skal ikke ha lest mye norsk eller internasjonal historie for å slå fast at det at kvinner har fått økt mulighet til å gjøre det samme som menn, fått muligheten til å ta toppverv både i politikk, i næringsliv og i akademia, få større likestilling på hjemmebane, få stemmerett for den saks skyld. Alt dette har vært en tøff kamp som har vart i mange ti år. Fremskrittspartiet har vært en veldig liten del av den kampen. Det har vært andre som har kjempet det fram på alle områder, og det skal bli interessant å se hvordan de fire borgerlige skal bli enige, blant annet på dette området, som på svært mange andre områder. Vi tror fra regjeringens side at når kvinner er sterkt underrepresentert på mange sektorer, så skyldes ikke det at kvinner mangler talent, eller at kvinner mangler pågangsmot eller motivasjon. Det skyldes strukturelle diskrimineringssystemer, blant annet ved at menn ofte ser menn, motiverer menn og rekrutterer menn. Det er ganske kjent fra forskningen at slik foregår det ikke bare i politikken, men også i næringslivet og også i akademia. Der var utdanningsminister, regnet vi ut at hvis vi skulle vente på den naturlige utviklingen i antall professorer som var kvinner, så ville det ta over 100 år for å nå fram til 50-50. Det syntes vi var litt for lang tid. Det syntes vi også i næringslivet. Derfor støtta vi det den gangen en borgerlig regjering foreslo å innføre kvoteringsbestemmelser for ASA. Det har bidratt til å få flere kvinner fram i næringslivet. Det er bra for kvinner, fordi at de får de samme mulighetene som menn også til å gjøre karriere i næringslivet. Men det er jammen meg bra for Norge også, for det betyr at vi bruker hele det potensialet av talent som finnes i et land. Det er utrolig sløsing at 50% av befolkningen skal brukes mindre enn den andre 50%. Hvis vi da tar som forutsetning at talentet, pågangsmåten, arbeidsevnen og viljen er omtrent like godt fordelt mellom kvinner og menn, og det tror jeg, og da er det viktig å bruke kvinner også. Så skal vi ta en diskusjon om vi skal utvide dette til de aller største AS-ene. Det blir aldri aktuelt å innføre det for alle AS. Hvis vi skal gjøre det, så skal vi gjøre det for de aller, aller største selskapene. President. Ordene til oppfølging, vær så god. Jo, takk, president. Og som vanlig så svarer ikke statsråden veldig på spørsmålet, og bare viser til en masse historiske tall. Jeg har lyst til å minne statsråden på det at når han så med det ble kvotering av kvinner inn i politikken, og Arbeiderpartiet selv har en ordning med at de har 50-50 av kvinner og menn på sine lister, så har altså resultatet og rapporter nå i forvalget 2011 vist at det er faktisk ikke flere kvinner i politikken. Og hvis du ser rundt i ditt eget parti, så ser du også det at det er ikke flere kvinner som har ledende posisjoner, eller er ordfører eller vareordfører i Norge, president. Men det som er spørsmålet her er i forhold til om når du nå skal gå inn og pålegge statlig styr, nei, AS om å ha en kvotering, så er det en diskriminering i seg selv at kvinner ikke kan få lov til å komme i de posisjonene på grunn av kvalitet og kunnskap, men at de skal kvoteres inn, president. Men mener da altså næringsminister at kvinner i næringslivet eller andre steder er dårligere kvalifisert enn menn? Eller mener han at kvinner og menn er likestilt, og at kvotering derfor i en logisk forstand er helt meningsløst? Statsråd Giske. President, la meg ta det med politikken først. En av grunnene til at dette rommet her ikke er likestilt enda, er jo blant annet at Fremskrittspartiet gjør så gode valg, som medfører at du får en masse menn og nesten ingen kvinner inn i salen. Det er jo bare å lese lista over representanter, så det kan jo fort bli enige om at det bidrar til en skjev kjønnsfordeling. Jeg tror jo at også FRP-kvinner er like talentfulle som FRP-menn. Likevel viser det en usedvanlig stor overvekt av menn, så får man fundere på hvorfor det skjer. I næringslivet så er det slik at etter at vi innførte kvoteringsreglene i ASAN, så er det gjort studier som viser at de personene som sitter i styrene, som da har blitt kvinner i stedet for menn, er like kvalifiserte, like godt utdannet, like bra styremedlemmer som de som satt der før. Så det var ikke mangel på talent som gjorde at det var få kvinner.
Det var mangel på at man så etter de dyktige kvinnene som fantes. Kvoteringsbestemmelsene har rett og slett hjulpet valgkomiteen og generalforsamlingen i å få fram flere talenter i norsk næringsliv. Det er bra for kvinner, og det er bra for næringslivet, og det er bra for Norge, selv om det er dumt for Fremskrittspartiet. Da blir det gitt anledning til tre tilleggsspørsmål. Første tilleggsspørsmål fra representanten Per Roar Bredvold, deretter representanten Svein Flåtten. Bredvold, vær så god. Ærede president, 1. januar 2006 trådte i kraft en lov om kjønnsfordeling i ASA-styrer. Den sier at minst 40% av styrerepresentantene skal være kvinner. Fremskrittspartiet var det eneste partiet på Stortinget som stemte imot denne loven, som også hadde tilbakevirkende kraft med en overgangsperiode på 2 år. Fremskrittspartiet stemte imot denne loven, da vi motstander av å forskjellsbehandle mennesker, blant annet på grunn av kjønn. Fremskrittspartiet ønsker å likestille mennesker, at kvalifikasjoner og ikke kjønn skal bestemme karriere, og at du skal bli møtt for den du er. Når det gjelder ASA-selskapene, så er det en kjensgjerning at antall selskaper er blitt sterkt redusert og gått over til å bli ordinære AS-er. Mens i dag er ca. 200 000 AS, er det kun 300 ASA. Når man ser på denne utviklingen, mener virkelig statsråden og regjeringen at ASA-prosjektet har vært en suksess når man ser på den negative trenden i antall firmaer som har ASA som sin måte å styre på? Statsråd Giske. President, ja, jeg mener at det har vært en formidabel suksess, og det eneste jeg leier meg for med det forslaget om kvotering i ASA-selskapene, det var at det ikke var en rødgrønn regjering som foreslo det, men en statsråd fra Høyre, Ansgar Gabrielsen, skulle gjerne hatt æren for å både foreslått det og fått det vedtatt. Så får vi se om vi kan få æren til å utvide til de aller største aksjeselskapene, for det er et godt spørsmål. Hvorfor skal det gjelde for store ASA og ikke for de aller største AS-ene? Men igjen, jeg presiserer, de aller største selskapene, ikke liksom de hundretusenvis av små AS-er. Hvis det var sånn at kvinnelig talent helt automatisk kom fram i samfunnet, hvorfor gikk det da så mange år før vi fikk mer likestilling i politikken, mer likestilling i næringslivet, mer likestilling i universitetssektoren? Er det da sånn at Fremskrittspartiet mener at kvinner faktisk ikke hadde det talentet, ikke hadde den motivasjonen, ikke hadde den drivkraften, eller kan man innse at det var andre strukturelle årsaker til at kvinner ikke kom fram, og at man måtte gjøre grep nettopp for å sikre like muligheter, slik at både jenter og gutter kan ha de samme drømmene om hva de skal bli og gjøre her i livet? Da neste tilleggsspørsmål fra representanten Svein Flåtten, deretter representanten Øyvind Håbrekk. Flåtten, vær så god. President, den oppfølgingen går til statsråd Aasrud. Det vi hørte fra likestillingsministeren gjennom avisene ble oppfattet av eierne og lederne i 165 000 små aksjeselskaper og noen større i Norge, som at de nå skulle bruke mye av tiden sin til å, alt på å si, jakte på andres døtre fremfor egne sønner inn i styrene. Dette kommer til å bety veldig mye merarbeid for bedriftene, men det kommer også til å bety statlig byråkrati. Det kommer til å bety kontrollordninger, det kommer til å bety oppfølging, det kommer til å bety sanksjoner overfor de tusener som ikke kommer til å få dette til ned i de små selskapene. Og derfor så mener jeg det er et relevant spørsmål til statsråden om hvilke tanker hun har om hva dette vil bety for forenkling og statlig byråkrati, at vi innfører en slik ordning. Statsråd Aasrud. Ja, president. Jeg er helt sikker på at norske bedrifter, de store AS-ene, dersom vi velger å innføre kvoteringsbestemmelser også der, vil raskt se at de har den samme nytten til å ha all kompetanse tilgjengelig som det store ASA-styrer har sett at de har, og som vi har sett på en rekke samfunnsområder har vært fornuftig. Så jeg er helt sikker på at det ikke vil være nødvendig med vesentlige kontrollordninger for at man skal klare å oppfylle det som er intensjonen med et sånt forslag dersom man velger å innføre det. Og da er det muligheter, selvsagt gjennom årsberetninger og andre måter å rapportere hvordan man setter sammen styret sitt på. Det gjøres i dag, og jeg er helt sikker på at det ikke vil bety en mer belastning fordi det eventuelt måtte gjelde. Da neste tilleggsspørsmål og siste tilleggsspørsmål fra representanten Øyvind Håbrekke. Håbrekke, vær så god. Ja, president. Tilleggsspørsmålet går til næringsministeren. Det er jo riktig at
Tidligere næringsminister Ansgar Gabrielsen var en viktig bidragsyter og medspiller for å få dette på plass, men lovforslaget var så lagt frem av daværende barneminister og likestillingsminister Laila Dåvøy. Siden har jo kvinnepanelet foreslått at det bør innføres en 40%-regel og for topp- og mellomledersiktet i statlige virksomheter. Og det kunne jo være interessant å høre næringsministerens refleksjon om et sånt forslag i lys av den velfortjente rosen han ga til Bondevik II-regjeringen for sitt grep. Men så vil jeg også, kunne jeg tenkt meg å utfordre næringsministeren til å reflektere litt rundt for betydningen for norsk næringsliv, at vi faktisk har gjennomført denne nybrottsarbeidet gjennom å få en 40%-regel som gjør at vi sikrer kvinner og menn 40% representasjon i allmennaksjeselskapets styre. Statsråd Trond Giske. President, retter raskt opp at æres den som æres spør, så KrF skal få sin fortjente honnør, og det forsterker jo ytterligere hvor lurt det av Kristelig Folkeparti å samarbeide med oss framfor med hovedspørsmålstiller i Fremskrittspartiet. Dette tror jeg nok et område hvor det mye lettere å finne sammen med oss som en fornuftig og god politikk. Jeg tror jo at vi skal ikke hvile oss bare på kvoteringsbestemmelser, for det en del områder hvor du ikke kan kvotere deg fram til gode resultater, for eksempel når du har enkelt lederstillinger, også på mellomledernivå. Derfor har vi bedt med bedriftene våre om å ha strategier for likestillingsarbeid også i rekrutteringen i bredden og i ledelsen. Og jeg tror også vi skal ha en bevisst strategi for det på andre områder. Så tror jeg dette et fantastisk konkurransefortid når jeg reiser rundt i verden og ser andre bedrifter og andre næringsliv hvor de ikke bruker kvinner på samme måte, så tenker jeg, jammen meg har vi her et stort og hemmelig våpen som bruker hele befolkningen vår til sitt fulle potensial, også for norsk næringsliv. Dermed går vi til siste hovedspørsmål fra representanten Trond Helleland. Helleland, vær så god. President, mitt spørsmål går til fornyings- og administrasjonsministeren. Statsråden har jo ansvaret for statlig administrasjon og for å fornye og effektivisere statlig sektor. Under den rødgrønne regjeringens tid så ser man at byråkratiet har est ut på en rekke områder. Og det lite som tyder på at dette vil endre seg. Siden starten av 2007 har antallet ansatte for eksempel i statens vegvesen økt med 1473. Det betyr at Vegvesenet har fått en ny ansatt hver dag siden 2007, uten at det bygges særlig mer enn ny vei. Analyseinstituttet Menon la også denne uka fram en rapport for akademikerne om offentlig innkjøp som viser at det kan spares. Et forsiktig estimat mellom 20 og 30 millioner kroner i året på dette området. I tillegg ser vi i helsesektoren at i spesialisthelsetjenesten har det kommet over 12 000 nye årsverk siden sykehusreformen ble innført, men over 6 000 av disse er ikke-medisinske stillinger. Kommune-Norge blir også dyrere og dyrere. Det er ikke nødvendigvis statsrådens ansvar, men det er regjeringens, og administrasjonen veks og veks. Faktisk vokste byråkratiregningen med hele 6 milliarder kroner fra 2005 til 2009. I meldingen om stat og kommune, som statsråden selv var inne på tidligere i dag, som er nå behandlet i komiteen, så peker regjeringen på at det har vært en kraftig økning i statlig regelverk på de største sektorene i kommunal virksomhet. Og regjeringen sier også at den må se på direktoratet. Det står faktisk at regjeringen mener det er behov for mer kunnskap om hvordan endringer i direktoratet sitt ansvar og arbeidsoppgaver teller inn på den kommunale handlefridommen. Derfor vil vi bli sett i gang tiltak for å skaffe forskningsbasert kunnskap om dette. Spørsmålet blir da, deler statsråden Høyres bekymring for det voksende byråkratiet? Og hvis ikke, hva mener statsråden det er som har sviktet de siste 7 årene? Statsråd Aasrud. Ja, president, at det har blitt 1473 flere ansatte i Statens vegvesen, tror jeg er et uttrykk for at denne regjeringen har satset voldsomt på samferdsel. Det brukes mye mer penger på samferdsel, og da er det også viktig at vi klarer å gjennomføre gode samferdselsprosjekter til riktig kvalitet og riktig pris,
Og da må det altså være noen som sørger både for at de innkjøp av statens vegvesen gjør er riktig, og at vi sørger for at de private virksomhetene som leverer tjenester for å bygge de veiene blir kontrollert, slik at man får god kvalitet på det man kjøper. Så er jeg, president, enig i at det er viktig at vi har fokus på blant annet innkjøp, og gjøre innkjøp effektivt og riktig er et godt bidrag til å redusere bruken av byråkrater til arbeidsoppgaver som vi heller ønsker å bruke over i andre deler av velferden. Og da er det viktig, president, at vi hele tiden går gjennom og ser om det er mulig å gjøre innsparinger, gjøre tiltak som gjør at vi driver offentlig sektor mer effektivt. Og da mener jeg at det digitaliseringsprogrammet som vi legger frem nå er et viktig virkemiddel til det. Det at vi klarer å ta i bruk digitale hjelpemidler, digitale arbeidsprosesser, bidrar til at vi også reduserer byråkratiet. Det har vi sett innenfor Skatteetaten, Lånekassa, Statens Lånekasse. Men det er store og krevende arbeidsoppgaver som står foran oss for at vi skal kunne ta i bruk og effektivisere godt nok i hele sektoren, slik at vi også har tjenester som henger sammen. Helland til oppfølging. Ja, president, det var litt vanskelig å følge med på den presskonferansen om digitalisering, for den foregikk samtidig med Stortingets spørretime for 2 uker siden. Men det er en del andre element som regjeringen da åpenbart ikke har tenkt å gjøre noe med. Og spørsmålet er jo da om det er slik at regjeringen mener at antall hoder i offentlig sektor er et godt mål på velstandsutviklingen i Norge. Er det effektiviseringsdriv i regjeringen? Det er den man stiller seg spørsmål om. Jeg har ikke hørt noen gode forslag fra denne statsråden på hvordan man skal effektivisere offentlig sektor, utenom da den nevnte digitaliseringsmeldingen, som er nok en melding som da skal iverksettes på sikt. Spørsmålet er da om statsråden kan tenke seg å fornye mer og administrere mindre, eller er fornyingsbegrepet et tomt skal uten innhold? Statsråd Aasrud. Ja, president, jeg kan opplyse til representanten Helleland at pressekonferansen finnes på regjeringa.no og kan ses når som helst, helt uavhengig av tidspunkt. De viktigste grepa som er gjort av vår regjering når det gjelder å fornye offentlig sektor er jo de store reformer som går på pensjon, som går på uføre, som går på å effektivisere helsevesenet vårt, som er å gi tjenestene på riktig nivå. Samhandlingsreformen er en svær fornyingsreform som bidrar til at vi bruker ressursene våre riktigere enn det vi har gjort tidligere. Det er de viktigste grepa. De viktigste grepa skjer i de enkelte sektorer med hvordan vi drifter og organiserer de forskjellige tiltakene der. Statsråd Giske er nå inne og ser på Innovasjon Norge. Det er et godt eksempel på hvordan vi hele tiden bidrar til å fornye og sørge for at mest mulig av offentlige budsjetter kan brukes til velferd og ikke til byråkrati. Og det blir gitt anledning til 2 tilleggsspørsmål. Første tilleggsspørsmål er fra representanten Øyvind Halleraker, deretter representanten Gjermund Hagesæter. Halleraker, vær så god. Takk for det, president. Jeg tror vi skal holde oss litt i transportsektoren. Her har det virkelig vært fornyingstørke siden 2005. La meg gi et lite bakteppe. Bondevik-regjeringen etablerte Mesta og sånn sett gjennomførte en regionreform innenfor Statens vegvesen og sparte 800 millioner per år, som går altså til veibygging. Eksempelet fra denne regjeringen er at man også hadde en regionreform og overførte 18 000 kilometer vei til fylkeskommunene og ledsaget dette med atskillig økning i byråkrater både hos fylkeskommunene og hos Statens vegvesen. Ja, faktisk er det sånn nå, president, at av 7,5 milliard som går til drift og vedlikehold på veiene, så er det faktisk bare 700 millioner som går til asfalt og veidekker. Det går altså i feil retning. Hvilke planer har denne fornyingsministeren for fornying innenfor samferdselssektoren? Statsråd Aasrud. Ja, president, det er samferdselsministeren som har ansvar for hvordan samferdselssektoren er organisert. Og vi har en samferdselsminister som er opptatt av å ta i bruk de virkemidler som bidrar til at vi kan bruke mest mulig av vegvesenets midler på den riktigst mulige måte.
Og da er jeg helt sikker på at samferdselsministeren har fokus på nettopp det Halleraker tar opp, at vi får mest mulig produksjon av veitjenester for midler som veivesenet har, og bruker minst mulig på byråkrati. Så har jo også samferdselsministeren i forbindelse med digitaliseringsmeldingen varslet at det gjøres grep, enkle grep, knyttet til at vi nå lar være å sende ut oblater. Det er et viktig, symboltungt virkemiddel, som viser også at samferdselsetatene tar i bruk de digitaliserte løsningene, og det tror jeg det også kommer til å komme mer av i tida fremover. Da stilles det tilleggsspørsmål fra representanten Gjermund Hagesæter. Hagesæter, vær så god. Herre president, samtidig som mange land rundt oss de reduserer og kutter byråkratiet, så øker vi altså byråkratiet her i Norge. Det gjør selvfølgelig det at vi kan holde ledigheten lavere i Norge på kort sikt enn vi ellers kunne gjort, men på lang sikt så vil selvfølgelig dette svekke konkurranseevnen og drive ledigheten opp igjen. I Norge så har vi mange kommuner som også sliter med økonomien. Ifølge tall fra IKT Norge så kunne kommunene spart flere milliarder kroner hvert år i bedre og mer effektiv IKT-bruk i kommunal sektor og også ved en samordning av webskjema. Det som utfordringen for kommunesektoren det at vi altså har mange kommuner som ikke greier å koordinere dette her selv, og hvis det skal gjøres noe så må det altså tas grep ifra sentralt hold. Da mitt spørsmål til fornyingsministeren, det noen planer om å ta grep slik at man samordner webskjema i kommunal sektor og får en mer effektiv IKT-bruk i kommunal sektor? Statsråd Aastrup. President, ja, det er det. Kommunens sentralforbund, eller KS, har tatt et prisverdig initiativ til å samordne kommunesektoren. Det er et utredningsarbeid som nå ligger til styrebehandling i KS. Mitt departement har bidratt til å finansiere det arbeidet, nettopp fordi vi ser at det er viktig at kommunesektoren opptrer mer samordnet. Skal vi klare å få til samordningsgevinster mellom kommunene og staten, så er vi nødt til å møte et mer enhetlig kommune-Norge enn det som er tilfellet i dag. Selv om det er et tungt samarbeid mellom de 10 største norske kommunene på IKT-feltet, så er det viktig at kommune-Norge er mer enhetlig og også kan bli en god og stille de rette forventningene til staten også i den samhandlingen vi må ha på IKT. Så vi hilser veldig velkommen det samordningsgrepet som KS tar, og ser frem til at vi skal ha et tydelig kommune-Norge som stiller også krav til staten og kan bidra til de utviklingsoppgaver vi har sammen. Dermed er tiden for den muntlige spørretimen omme. Vi går til sak 2, som er ordinær spørretime. Og der foreligger noen endringer i spørsmålslista. Og presidenten viser i den sammenheng til den orientering som er lagt ut på representantenes plasser i salen. Etter det er første spørsmål fra representanten Trond Helleland til justisministeren. Helleland, vær så god. Ja, president. Spørsmål til justisministeren. Høyre mener at et godt samfunn vokser frem nedenfra, fra engasjement og innsatsvillig i det sivile samfunn, blant enkeltmennesker og familier. I dag er det slik at en innvandrer med midlertidig oppholdstillatelse risikerer å bli sendt ut av landet dersom han påtar seg frivillig arbeid i tillegg til full jobb. Hva vil statsråden gjøre for at arbeidsinnvandrere som oppfyller krav til full stilling hos en arbeidsgiver ikke straffes for å påta seg frivillige verv på fritida? Statsråd Grete Faremo. President, regjeringen har som mål å sikre en helhetlig frivillighetspolitikk som legger til rette for at alle kan delta. Som en oppfølging og konkretisering av dette så innførte Justis- og beredskapsdepartementet en ny bestemmelse i utlendingsforskriften som regulerer adgangen for utlendinger til å utføre frivillig vederlagsfritt arbeid for humanitære, ideelle eller religiøse organisasjoner uten at det er krav om oppholdstillatelse. Bestemmelsen trådte i kraft i juni i fjor. Den nye bestemmelsen er ment å tydeliggjøre at det skal være mulig å delta i frivillig vederlagsfritt arbeid uavhengig av tillatelsen utlendingen har i Norge. Utlendinger som for eksempel har en oppholdstillatelse for å arbeide eller studere her, skal dermed kunne utføre slik frivillig vederlagsfritt arbeid selv om dette ikke følger av oppholdstillatelsen. Tilsvarende skal også asylsøkere og andre utlendinger uten oppholdstillatelse kunne delta i slikt frivillig vederlagsfritt arbeid på linje med andre.
Det er visse krav til det vederlagsfrie arbeidet som utlendinger kan bedrive uten at det følger av en oppholdstillatelse. Det frivillige vederlagsfrie arbeidet må blant annet ikke omfatte aktiviteter som normalt utføres av lønnet ansatte, eller tjenester som normalt kjøpes av næringsdrivende. Og begrunnelsen for dette er dels å hindre utnytting og dels å forhindre konkurranse med næringsvirksomhet. Det vil kunne oppstå tilfeller hvor utlendingsmyndighetene vil måtte gå inn i en sak og vurdere hvorvidt en utlending faktisk utøver frivillig vederlagsfritt arbeid, eller om arbeidet er en slik art at det er forventet at utøveren skal motta lønn som i et alminnelig arbeidsforhold. I sistnevnte tilfelle vil det normalt være krav om en oppholdstillatelse. At det foretas kontroll av slike saker er viktig for å forhindre utnyttelse av utlendinger, og sikre at utlendingslovgivningens system om frivillig vederlagsfritt arbeid og oppholdstillatelse til arbeidstakere fungerer som forutsatt. Jeg vil understreke at jeg er opptatt av at enhver utlending med eller uten oppholdstillatelse skal kunne delta i den typen frivillig vederlagsfritt arbeid som er unntatt fra kravet om oppholdstillatelse i den nye bestemmelsen. Og jeg vil også gjerne, president, ha nærmere tilbakemelding dersom representanten kjenner til at ordningen ikke fungerer etter sin hensikt. Takk. Trond Helleland, tilleggsspørsmål. Ja, president, denne saken har jo naturlig nok et opphav i en konkret sak. Og det dreier seg da om en chilensk sivilingeniør som har full jobb, men som har lyst til å være en god samfunnsborger, og som har påtatt seg arbeid som ikke er vederlagsfritt, fordi at han må få betaling, altså det er for uloba, ved å hjelpe en sterkt funksjonshemmet gutt 4 timer i uka. Og på bakgrunn av det arbeidsforholdet, så har han da mottatt brev fra UDI om at han risikerte å bli sendt ut av Norge, fordi at han hadde brutt vilkåret av utlendingsloven. Og jeg skjønner dette med frivillig vederlagsfritt arbeid, men når noen da gjør en innsats og bidrar til å være en god samfunnsborger og en del av integrere seg, så bør dette unngås at den blir møtt med den type reaksjoner fra UDI. Nå er saken omgjort, heldigvis. Statsråd Faremo. President, slik jeg forstod siste bemerkning fra spørreren, så sier han at denne saken er avgjort, og det kan jeg bekrefte ut fra de opplysninger jeg har, så gjelder dette en utlending som er innvilget permanent oppholdstillatelse. Jeg tror det er svært viktig at vi har et regelverk på dette området som sikrer mot utnyttelse og sosial dumping, og at det gjelder frivillig arbeid for humanitære, ideelle, religiøse organisasjoner. Det kan være frivillighetssentraler, idrettslag og lignende. Men når det gjelder arbeid som vi normalt forventer at er lønnet, og hvor vi vet at det kan oppstå situasjoner av utnytting, så tror jeg vi har fått et fornuftig regelverk på plass. Helleland til oppfølging. President, jeg må nok si at jeg stusser litt over det siste svaret til justisministeren. Jeg er veldig enig i at vi ikke skal ha et regelverk som åpner for sosial dumping. Men i dette tilfellet så snakker vi jo faktisk om en innvandrer som integrerer seg, som vil delta i det norske samfunnet, som vil bidra i den store norske dugnaden. Og det å hjelpe funksjonshemma 4 timer i uka, det gjør den ikke fordi at den trenger de pengene. Han gjør det fordi at han har et sosialt engasjement. Og da blir jo spørsmålet om regelverket kanskje er litt firkantet. Og det er greit at saken nå er omgjort, at han har fått permanent opphold, men det har vært en ganske stor belastning i den ganske lange tiden denne saken har pågått, der han fordi at han påtok seg et kallet sosialt oppdrag, ble truet om å bli sendt ut av landet. Sånn kan vi ikke ha det, og jeg spør justisministeren, er det noen muligheter for at den faktisk kan se på regelverket på nytt for å finne ordninger som gjør at dette kan ivaretas. Råd Faremo. President, jeg tror ikke denne problemstillingen må isoleres til en problemstilling som bare gjelder utlendinger og utenlandske
asylsøkere eller andre som søker opphold i Norge. Diskusjonen om hva slags aktivitet som kan pålegges eller avtales og gjøres ulønnet, det er en diskusjon vi kjenner også fra andre forhold i vårt samfunn, og hvor det er viktig å ikke etablere et regelverk som er uklart i forhold til både hva som er normalt å kjøpe i markedet av, det kan være lokale eller andre næringsdrivende, eller forhold som er egnet til utnytting og sosial dumping. En asylsøker eller en utlending som ønsker opphold er i en sårbar situasjon, og derfor så er regelverket klargjort etter min oppfatning på en god måte, president. Da går Stortinget videre til neste spørsmål, som er fra representanten Elisabeth Aspaker til justisministeren. Elisabeth Aspaker, vær så god. President, jeg har følgende spørsmål til justisministeren. Rådet fra Troms og Midtre Hålogaland politidistrikt kommer det nå bekymringsmelding om reduksjon i antall stillinger. Begge politidistriktene har store avstandsutfordringer. Dette påvirker responstiden negativt, og terskelen for å rykke ut blir høy. Hvordan forklarer justisministeren denne reduksjonen i stillinger, og hvordan stemmer dette med den beskrivelsen statsrådene har gitt Stortinget om utviklingen i Politi-Norge? Statsråd Grete Farmo. Ja, president. Politidirektoratet fordeler budsjettrammer til politidistriktene en gang i året uten senere tilleggsbevilgninger, og da på bakgrunn av statsbudsjettet. Politidistriktene tildeles ikke stillinger, men et rammebudsjett som politimesteren disponerer for å oppnå en best mulig polititjeneste i distriktet. Det er politidistriktets ledelse som har ansvaret for ressursfordeling og tjenesteordninger, og som vurderer om ressursene skal benyttes til stillinger eller settes inn på andre viktige områder for å sikre hele politidistriktet en god polititjeneste. Jeg vil peke på at regjeringen har sørget for en vesentlig styrking av politibudsjettet og for også å øke opptakene til Politihøgskolen de senere årene. Det er også bevilget ekstra midler slik at politidistriktene kan ansette politihøgskolestudenter som har bestått avgangseksamen. Troms politidistrikt har et budsjett på 212,2 millioner kroner for inneværende år. Dette er en økning på nær 6 millioner kroner fra 2011 til 2012. Budsjettet til Midtre Hålogaland er på 192,3 millioner kroner, og det er en økning på nær 4 millioner kroner fra 2011 til 2012. Troms og Midtre Hålogaland politidistrikter står i likhet med øvrige politidistrikt overfor investeringsbehov, noe som betinger en streng økonomistyring og også, president, en god balanse mellom drift og investeringsutgifter. Jeg har tillit til at politimestrenes disponering av ressurser i Troms og Midtre Hålogaland politidistrikter gir en tilfredsstillende polititjeneste i distriktene. Takk. Elisabeth Aspaker, tilleggsspørsmål. Ja, president, jeg hører at statsråden sier at regjeringen har styrket politiet, men sannheten ute i hverdagen er at politiet opplever at budsjettene deres er sånn at de må redusere med antall stillinger for å få ting til å gå rundt. Og det betyr altså at politimesteren nå advarer om at det vil gå utover tjenestetilbudet, det er færre til å gjøre oppgavene, og i tillegg så vil det få betydning for beredskapen. Og det er flere enn meg som engasjerer seg i denne saken nå. Et samlet ordførerkorps i regionen har sagt at de 20 stillingene betyr at man får lengre responstid, og at man ikke lenger har sikkerhet for at politiet faktisk vil komme når man virkelig trenger det. Men er det sånn at statsråden kunne tenke seg å reise til Midtre Hålogaland og sette seg inn i politisituasjonen i et av landets aller største politidistrikter, som omfatter Ofoten, Lofoten, Vesterålen og Sør-Troms, og har faktisk 4 middelstore byer også i sin midte? Statsråd Faremo. President, regjeringen planlegger å legge fram en resultatreform for Stortinget når det gjelder politi- og lensmannsetaten, og jeg tar gjerne imot invitasjonen både til å komme til den delen av landet og andre deler av landet for å få et innblikk i hvordan utfordringene ser ut i de ulike deler av landet. Vi skal ha
høy kvalitet i tjenesten. Vi skal ha et godt utdannet korps som brukes til politioppgaver, slik at det også har vært et spørsmål hvordan vi også kan bruke sivile i politi- og lensmannsetaten. Jeg er helt sikker på at også bruken av ny teknologi i større omfang enn i dag vil også kunne være med på å heve kvaliteten i den tjenesten som det norske politi leverer befolkningen hver eneste dag. Elisabeth Aspaker til oppfølging. Ja, president. Høy kvalitet i tjenesten må bety at politiet virkelig skal kunne kraftsatse om det som bør være politiets viktigste oppgaver. En av utfordringene for Midtre Hålogaland politidistrikt er altså at det er et stort distrikt, men ett av to distrikter i Norge som ikke har fengsel i sin umiddelbare nærhet. Det betyr at politiet i dette politidistriktet tappes ekstra for ressurser, både knyttet til folk som da følger til og fra fengsel, og de pengene som det koster med denne transporten. Og det har i lengre tid vært jobbet for å få etablert fengselsplasser i denne regionen, men fortsatt er dette like uløst. Vil statsråden nå bidra til å få etablert fengselsplasser i Midtre Hålogaland og frigjøre politifolk fra reiseledervirksomhet til andre høyt prioriterte politioppgaver? Og hva slags andre tiltak vil statsråden sette inn for å sikre 117 000 innbyggere i dette politidistriktet en polititjeneste som gir trygghet for at politiet er der når det trengs? Statsråd Grete Farmo. President, i tillegg til penger, kvalitet gjennom utdanning og kompetanse, så er det jo selvsagt også et spørsmål om antall tjenestemenn, slik at når regjeringen også har lagt til rette for et økt antall utdannet polititjenestemenn, så henger dette selvsagt alt sammen. Fangetransport er en ressurskrevende del av polititjenesten, men også viktig når det gjelder kriminalomsorgen å sikre at vi har en moderne innretning på våre fengsler og institusjoner i kriminalomsorgen. Det er bakgrunnen for at vi også har på gang en kapasitetsplan for kriminalomsorgen, og at det vil bli anledning til også å se disse tingene i sammenheng i tida fremover, president, er jeg sikker på. Da går Stortinget videre til neste spørsmål, som er fra representanten Jan Arild Ellingsen til samferdselsministeren. Jan Arild Ellingsen, vær så god. Takk for det, president. Jeg har da følgende spørsmål til samferdselsministeren. Undertegnet hadde den 16. april i år gleden av å kjøre fra Rognan i Nordland til Oslo. Del av veinettet er bra, men jammen finnes det deler som er svært dårlige. Ikke minst området fra Nordlands grense i sør inn mot Mosjøen svært dårlig. Det samme gjelder området fra Mosjøen og frem til Korgen. Når kan de som kjører E6 i Nordland forvente at denne veien har en kvalitet som er minst like god som Riksvei 3 gjennom Østerdalen, siden det i dag er en milevis kvalitetsforskjell, selv om den ene er en riksvei og den andre er en europavei? Statsråd Magnhild Meltveit. I 2019 er det derfor lagt til grunn statlige midler til utbedring, ombygging av E6 på strekninga E6 Brenna-Brattås-Lien, med anleggsstart i første fireårsperiode og fullføring i siste seksårsperiode. I tillegg er det vurdert som aktuelt å prioritere statlige midler til start av utbedringer av E6 på strekninga Mobollene og Mosjøen-Osen i siste seksårsperiode. Det går videre frem at hvis det blir tilslutning til et opplegg for delvis bompengefinansiert utbygging av E6 på Helgeland, vil det være mulig å fremskynde utbyggingen. Utbedring av E6 på strekningen Brenna-Karpskar-Mor startet i 2011. Arbeidet ble videreført i 2012 med sikte på fullføring i 2013. Lokale styresmakter har dessuten sluttet seg til et opplegg for delvis bompengefinansiert utbygging av E6 på Helgeland. Selv om Hemnes kommune har trekt tilbake tilslutningen sin, har fylkestinget i møte i februar i år vedtatt at Nordland fylkeskommune allikevel går inn for bompengefinansiert utbygging. Det ligger derfor godt til rette for videre utbygging av E6 på Helgeland, med en endelig prioritering av statlige midler til utbygging etter 2013, vil på vanlig måte finne sted gjennom arbeid med Nasjonal transportplan for perioden 2014-2023. Jeg kan forsikre om at jeg ser det som viktig og sikre
regjeringen står, regjeringen vet hvor Fremskrittspartiet står, så den skal vi da ligge. Men jeg blir jo litt bekymret, president, hvis det er sånn at ambisjonsnivået her er så vagt som det faktisk er. Fordi at når man kjører i Nordland, så har man ikke en alternativ vei å kjøre, som man for eksempel har hvis du skal kjøre fra deler av Østlandet, hvor du kan kjøre Riksvei 3, eller du kan kjøre E6 nordover. Der har man en valgmulighet. Skal du kjøre bil gjennom Nordland fylke, så er E6 løsningen. I dag har altså den kvaliteten som du ellers antageligvis bare kan oppleve på Tusenfryd når det gjelder himmelske opplevelser og vidsyn, president. Og det synes jeg er bekymringsfullt. Og derfor ønsker jeg å utfordre statsråden på å være enda mer konkret. Betyr det for eksempel, som statsråden sa i sted, all den tiden at man har en flertalsregjering, at man kan vente og ha en gjennomgående kvalitet på E6 i Nordland til Riksvei 3 i løpet av neste planperiode i langtidsplan? NTP-en. Statsråd Kleppa får svare på om det blir slutt på himmelske opplevelser på E6. Det høres jo spennende ut, president, med de beskrivelsene som Ellingsen her gir. Altså, la meg understreke. Det skjer stadig forbedringer av veinettet. Vi bruker nå på samferdsel 12 milliarder kroner mer per år enn for få år tilbake. Til tross for det, så er det mye ugjort. Det er vel bare en vega siden. Jeg sto her og svarte på et spørsmål fra en Fremskrittspartirepresentant, president, da gjaldt det Riksvei 3, og spørsmål om utbedring der. Der utbedrer vi for 100 millioner kroner hvert år. Der er også mye ugjort, på samme måte som det er på E6 langs Helgeland. Men som jeg sa, her skjer altså flere tiltak denne perioden, og det er våren 2013 vi skal ta endelig stilling til hvordan Nasjonal transportplan for de kommende 10 årene skal se ut. Med all mulig respekt skal jeg gjenta meg selv fra i stad. Det er vel sånn at statsråden i etterrettelighetens lys er rimelig klar over at det statsråden bestemmer seg for sammen med resten av regjeringen sannsynligvis blir vedtatt i Stortinget, siden man har en flertallsregjering. Men vi kan la den retoriske debatten også ligge. Statsråden påpekte utbedring og kvalitetshevinger. Det synes jeg er bra. Da skal jeg utfordre statsråden på en annen del av det. For noen år siden åpnet vi Korgfjelltunnelen. Den har man også nå stengt på grunn av slett arbeid som har gjort at man har fått store telehiv gjennom åpningene i tunnelen i sør og i nord. Man har nå sagt at den skal ha stengt et halvt år, og jeg husker ikke beløpet til rehabilitering, men det var stort. Jeg har også forstått det sånn at man fra Vegvesenets side faktisk mente at den private entreprenøren ikke har gjort en god nok jobb, men at man i etterkant har gått tilbake på det. Og siden statsråden er opptatt av kvalitetsheving, hvordan skal vi unngå skandaler av typen som er med i Korgfjelltunnelen er, som rammer bilisterne på sånn måte at man nå skal kjøre den gamle veien igjen, og unngå at man kaster gode penger etter dårlige penger? Statsråd Kleppa. President, jeg vil ha mest mulig vei og mest mulig bane for pengene. Så vi er kontinuerlig opptatt av både at vi skal bruke mest mulig av de pengene vi bevilger til vedlikehold, til vedlikehold, og der det er snakk om fornying og utbedring og ny vei, så skal mest mulig av pengene gå til det. Men så er det slik, president, at de får tid til annen, så blir det oppdaget arbeid som må gjøres bedre. Da hender det at vi må stenge for å få til den forbedringen. Og la oss være glad for at vi også har regelverk for trafikksikkerhet som gjør at vi må stenge. Og så kan da folk glede seg til en bedre Korgfjelltunnel. Så må jeg da si i tillegg, president, det er så flott med alt som nå skjer, både av bedre vedlikehold og av nyanlegg. Men jeg ser frem til, i likhet med representanten Ellingsen, ytterligere forbedringer langs E6 i Nordland, for det er nødvendig. Neste spørsmål i dagens spørretime stilles av representanten Øyvind Halleraker, også det til samferdselsministeren. Øyvind Halleraker, vær så god. Takk, president. En rapport som nylig er utarbeidet for Bergensalliansen viser at innbyggere i Region Vest har klart høyere egenbetaling per innbygger i veiprosjekt enn resten av landet. Tar man utgangspunkt i etatsforslaget som nå er lagt fram, forsterkes denne realiteten. Mest dramatisk blir forskjellen om et 45% påslag i NTP-rammen skulle bli aktuelt.
med 52% egenbetaling i Region Vest og 37% i andre regioner. Vil statsråden foreta seg noe i sitt arbeid med NTP for å rette opp denne skjevfordelingen? Statsråd Magnhild Meltveit Kleppa. President, jeg merker meg at representanten Halleraker er opptatt av den geografiske fordelingen i neste nasjonale transportplan. Det er jeg også. Denne regjeringen har et tydeligt mål om at vi skal tilby et effektivt tilgjengeligt, sikkert og miljøvennligt transportsystem som dekker samfunnets behov for transport og fremmer regional utvikling. Jeg tror representanten Halleraker er enig med meg i at det er et godt mål. Det forslaget som representanten viser til er jo nettopp et forslag fra etatene og Avinor til Samferdselsdepartementet og Fiskeri- og Kystdepartementet. Det er således et grunnlag for det arbeidet som nå er i full gang i de to departementene. Jeg har sagt det før, og jeg kan gjenta det her. Den endelige planen som blir lagt frem for Stortinget vil bli annerledes enn dette forslaget. Forslaget fra etatene av Avinor er jo heller ikke bare ett forslag. Forslaget inneholder tiltak og prioriteringer innenfor fire ulike rammenivå. Dette skal gjøres grunnlag både for endelig rammefordeling og for omfordeling mellom sektorer og regioner. Halleraker tar her for seg bare det ene alternativet, det høyeste, og plukker ut bare én region. I forslaget er det mye å velge i midler, og med andre rammenivå blir naturlig nok fordelingen en annen. Det er nettopp slike spørsmål vi nå arbeider med å få klarlagt. Og jeg må også få minne om at de taler som står i forslaget om bompenger naturlig nok bare er et anslag. Når det gjelder bompengedel, som Halleraker også stiller spørsmål ved, så la meg bare understreke at bompenger blir nyttet der det en er lokal og regional initiativ om dette, og to, der det blir lokal og regional enighet om dette. Deretter er det behandling i departement og i regjeringen før vi eventuelt legger seg frem for Stortinget. Disse egenbetalingene skal altså behandles lokalt og regionalt før de endelig blir avgjort i denne sal. Og vi kan ikke, og vi vil ikke, styre disse lokale initiativer fra Oslo. I neste nasjonal transportplan skal vi ha en god regional fordeling. Ja, jeg har til og med sagt at jeg har en ambisjon om at vi skal ha en enda bedre fordeling enn i innevarende nasjonal transportplan. Det håper jeg også blir resultatet når Halleraker og de andre i denne sal har ferdig behandlet nasjonal transportplan til neste år. Øyvind Halleraker til tilleggsspørsmål. Ja, takk, president. Takk for svaret. Og har lyst til også å gå litt videre på resonemanget rundt dette når det gjelder lønnsomhetsstrategien som også er lansert i NTP. Forslaget, nemlig at man altså ønsker å oppnå høyest mulig samfunnsnytte for investerte kronene. Og en investeringsramme på 49 milliarder vil gi netto nytte på 37 milliarder. Og det er faktisk slik at 47% av denne nettonytten totalt sett for landet kommer altså 37 millioner fra Hordfast og Rogfast, som er to svært viktige prosjekt på E39 på Vestlandet. Vil ikke dette da bety, president, at E39 og særlig Rogfast og Hordfast må få en høy prioritet i statsrådens NTP-forslag? Og kan vi forvente at det skjer når hun legger frem sitt forslag og være like tydelig som hun var på Intercity-satsing tidligere i dag? Statsråd Kleppa. President, Intercity tidligere i dag, det ble jo da fylt opp i en stortingsmelding som er lagt frem for Stortinget. Det var etatene sitt forslag og med Intercity. Jeg har understrekt at jeg vil tidfesting. Veldig glad for at regjeringen har sluttet seg til det nå. Når det gjelder Hordfast og Rogfast og ferjefri E39, så er jeg også svært fornøyd med at vi der har sett i gang et arbeid som går langs hele leia. Der vi har fått noen avklaringer så langt, der vi kommer til å få noen i løpet av 2012. Og det jeg kan si om det i dag, det er at både Rogfast og Hordfast er svært viktige prosjekter, god lønnsomhetstal. Endelig, når og hvordan
Det må jeg få komme tilbake til i neste nasjonal transportplan. Rogfast ligger jo inne i denne delen. Øyvind Halleraker. Takk, president. Takk for svaret. La oss fortsette litt med NTP og klimameldingen siden det har blitt aktuelt i dag. Her flagges det jo stor satsing på jernbane, og særlig Intercity-triangelet her på Østlandet. Og det er veldig bra. Min tilhørighet fra Hordaland vil jeg også nevne at det jo er tatt initiativ fra næringslivet om en Intercity-strekning Stavanger-Bergen. Men president, betyr denne store satsingen at veisektoren vil få mindre? Og i så fall vil ikke dette da bety at egenbetalingsandelen, altså bompengeandelen, for landsdeler som ikke nyter godt av denne store jernbanesatsingen, vil bli enda mer skjevfordelt? Og da er vi tilbake til hovedspørsmålet, president. Statsråd Kleppa. Takk for muligheten til å si for det første. I dagens NTP, altså i denne fireårsperiode, så ligger Eiganestunnelen som en viktig del av en viktig påbindelse på E39 og på Ferjefast klar, og der altså, der ligger midler inne, og det er også slik at de er i gang og forbereder Rogfast. Det er det første. For det andre, Intercity, ja, varslet i klimameldingen og tidfesting i dag, og også utbygging av jernbane i det andre storbyområdet. For det tredje, president. Det er slik at en satsing på jernbane skal ikke gå ut over veisatsingen. Den fordelingen som ligger mellom bane og vei, den skal i dagens NTP, den skal også ligge til grunn fremover. Da går Stortinget videre til det neste og siste spørsmålet i dagens spørretime. Det er stilles av representanten Per Roar Bredvold til landbruks- og matministeren. Per Roar Bredvold, vær så god. Ærede president, jeg ønsker å stille følgende spørsmål til landbruks- og matministeren. På tross av den nye landbruksmeldingen har bare 6% av norske bønder stor tro på økte inntekter i fremtiden. Dette viser at norsk landbrukspolitikk ikke fungerer, og at nye momenter må inn, slik Fremskrittspartiet ønsker. Forstår statsråden den pessimisme som råder innenfor deler av næringen? Statsråd Lars Peder Brekk. President, representanten Bredvold viser til en undersøkelse gjort av Nasjonen i forbindelse med Stortingets behandling av melding om landbruks- og matpolitikken. 37% svarer at de i stor eller i noen grad har tiltro at landbruksmeldingen bidrar til et inntektsløft for bonden. 30% svarer at de i liten eller ingen grad har tiltro til et inntektsløft for bonden. President, jeg har møtt mange som er bekymret for inntektene i jordbruket, og til dem sier jeg at regjeringen tar de signalene på alvor. Derfor har den rødgrønne regjeringen hver eneste dag arbeidet systematisk med å forbedre inntektsmulighetene i næringen. Så langt har vi ifølge budsjettnemnda for jordbruket gitt landbruket de samme inntektsutviklinger som andre grupper har hatt. Inntektsmulighetene har kommet som følge av øka målpriser, øka budsjettstøtte og øka jordbruksfrådrag. Med virkning fra 2012 så har vi også forenklet og fjernet matproduksjonsavgifter, noe som også vil styrke konkurransekraften til næringsmiddelindustrien. Vi har også forbedret muligheter til investeringer gjennom å øke avskrivingssatser for husdyrbygg. Det er det vi har levert. Inntektsmulighetene er øket med over 70% siden den rødgrønne regjeringen overtok ansvaret for norsk matproduksjon. Og vi lover nå å sikre utøverne i landbruket en inntektsutvikling på, og sosiale vilkår på linje med andre grupper. Regjeringen vil derfor videreutvikle inntekts- og velferdspolitikken i landbruket med utgangspunkt i den landbrukspolitikken som er ført etter 2005. Og oppå denne politikken har vi lagt et ambisiøst mål om øka produksjon. I 2030 så vil vi være 6 millioner nordmenn. Derfor så er det viktigste målet og budskapet i den nye landbruksmeldingen at vi skal øke matproduksjonen i Norge i takt med etterspørselen til en økende befolkning. Tilsammen, president, så viser det regjeringens vilje til å styrke det norske landbruket. Og så synes jeg, president, at det er et relativt freidig spørsmål fra representanten Bredvold, for hvordan inntektsløft er det så Fremskrittspartiet kan love den norske bonden? Det er lite eller ingenting. I forbindelse med behandling av statsbudsjettet for 2012 så fremmet FRP forslag om å kutte i jordbruksavtalen med 7,5 milliarder kroner på ett år. Det tilsvarer et kutt i jordbrukets vederlag til arbeid og egenkapital på 62%.
Beregnet per årsverk på jordbrukets totalregnskap tilsvarer det en inntektsreduksjon på ca. 140 000 kroner. Hvordan en slik politikk skal gi tiltro til økte inntekter i fremtiden er for meg uforståelig, president. Roar Bredvold til oppfølging. President, jeg takker statsråden for svaret. Det er en kjensgjerning, president, at antall bønder har gått ned mye siden 2005. Antall gårder har gått ned. Antall dekar som det produseres mat på har gått ned. Det eneste som har gått opp, det er tomme gårdsbruk. Når man også samtidig vet at det er kun 14,7% av alle bønder som har dette som heltidsyrke, som har hele inntekten sin herifra, så må det vel dette vise at det er ikke den største optimismen blant landets bønder og i næringen generelt. For hadde det vært det, så ville jeg tro at det hadde blitt flere bønder, jeg ville tro at det hadde vært mer dekar som hadde vært dyrket, og jeg tror at tomme gårdsbruk, det hadde vi hatt mindre av. Og så kan man da si Fremskrittspartiet har en annen politikk. Ja, vi har en annen politikk, helt annen politikk. Det vi ønsker, og at den enkelte bonde skal få mer frihet, er vi skal redusere byråkratiet, et regelverk som er helt annerledes. Vi kutter ut makspriser, for eksempel, og masse sånne ting. Men det er statsråden som er statsråd, og derfor så spør jeg statsråden. Statsråd Brekk. President, det er riktig at det har skjedd store endringer i norsk jordbruk i de siste 10, 20, 30 årene. Det er endringer som også sett i andre land, fordi vi har fått tatt i bruk ny teknologi, vi har tatt i bruk nye arbeidsformer, og vi har på det viset også greid å opprettholde produksjonen med en lågere arbeidsinnsats. Det er i seg selv et godt eksempel på at vi greier å løse utfordringer med lågere arbeidsinnsats. Samtidig så er det et ambisjon om å bedre inntektsmulighetene i jordbruket, og så videre. Det har vi jobbet med, som jeg sa i mitt forrige innlegg, hele tiden så lenge vi har satt i regjering, og det har vi sagt at vi også skal videreutvikle da, og ha fokus på framover. Et eksempel er jo at det er et ganske høyt investeringsnivå i jordbruket akkurat nå. Det har riktig nok gått litt ned siden 2010, men det er et høyt nivå sammenlignet med begynnelsen av 2000-tallet. Slik at det er mange ting som også tyder på at det går bedre for norsk jordbruk. Per-Vare Bredvold. President, jeg takker statsråden for nytt svar. Det er ingen tvil om at det norske landbruket er regulert og styrt fra det politiske systemet. Når man bestemmer for eksempel at hvis du har en mjølkekvote på 400 000, og så ønsker å øke den, så er det mer eller mindre umulig. Når du ønsker å ta inn flere personer inn i en samdrift, eller det som loven tillater i dag, så er ikke det mulig. Når du ønsker å fradele deler av gården din, eller eventuelt selge hele gården, så er det ikke kjøper og selger som blir enig om prisen, det er staten som bestemmer hva prisen skal være. Og sånn kan jeg ramse opp. Og til det jeg hadde tidligere, altså antall bønder, antall gårder, antall dekar har gått ned. Og da er mitt enkle spørsmål, bekymrer det statsråden? Statsråd Brekk. Ja, president, det bekymrer meg at vi har at vi er enkelte bygder, enkelte kommuner har en veldig stor uttrykning, at det blir få igjen som driver matproduksjon, og som på det viset kan være med å opprettholde gi muligheter for å øke matproduksjon i fremtiden og opprettholde kulturlandskap, som også er en viktig målsetting med landbruksproduksjon. Men jeg er overbevist om at den norske bonden, den norske matprodusenten, vil levere det vi ønsker. Vi jobber for å legge til rette for det gjennom de rammebetingelser vi har, som er både av økonomisk art, men også av lovgivningsmessig art og av praktisk art. Og la meg da understreke, president, at i landbruks- og matmeldingen som nylig ble behandlet i Stortinget, så legges det også opp til en modernisering av eiendomspolitikken. Vi skal gjøre det enklere å dele fra tomtid. Vi skal ha en mer aktiv delingslovgivning. Vi skal stramme inn på odelslovgivningen. Vi skal ha en ny jordskiftelov. Vi skal ha en innskrenking av odelskretsen. Vi må også ta med oss at slike ting vil påvirke utviklingsmulighetene i fremtiden. Dermed er siste spørsmål i dagens spørretime besvart, og sak 2 er ferdigbehandlet. Sak 3 er referat. Det foreligger ikke referat. Forlanger noen ordet før møtet heves, så er ikke tilfelle. Møtet heves.